Jeg vil slutte meg helt til det som statsråden sa avslutningsvis. Jeg er også overbevist om at den kursen som en la i opptrappingsplanen er en riktig kurs. Det som jeg er noe mer usikker på, er om hurtigheten på skuten er rask nok, og om en ikke også har muligheten til å på en måte gi også et fornyet innhold underveis, som en ser at utfordringene kanskje er litt annerledes enn det som en så for en del år tilbake i tid. Det er jo også sånn at vi ser innenfor det somatiske helseområdet at det å etablere standardprosedyrer, og ikke minst det å registrere behandlingen som gis, få mye mer informasjon knyttet opp mot hvilken behandling som er gitt og resultat, gir at en akkumulerer kunnskap som igjen forbedrer behandlingsmetodene. Og jeg tror det er behov for å ha økt fokus også på dette innenfor psykiatrien. Ikke bare registrere at en får behandling, men også registrere hvilken behandling som gis, og få registrering av resultatene og få felles kriterier for måling av resultater av behandlingen. På den måten kan vi kontinuerlig forbedre tilbudet til pasientene, ha en faglig utvikling, og i neste omgang da forbedre de anbefalte behandlingsmetodene som gis på et område. Dette gir også en utfordring som vi også har sett innenfor somatikken, og som kanskje har kommet i somatikken tidligere enn i psykiatrien, nemlig at du får en kombinasjon av en desentralisering av tilbud, fordi at flere tilbud kan løses lokalt, desentralisert, men samtidig en sentralisering knyttet opp til at en da vil også se at det er enkelte behandlingsmetoder som bare kan gis sentralt, men ikke minst at spennet i antallet behandlingsmetoder er så omfattende at en ikke kan forvente at en psykiater er en psykiater uansett hvilken lidelse pasienten har. For eksempel så bør det være mulig å ha oversikt over de avtalespesialistene som man har innenfor psykiatri og psykologer, på hvilke områder disse har utviklet dybdekunnskap, sånn at en vet hvis en blir henvist til en psykiater med avtale, så vet at en kommer en psykiater som også er i stand til å gi en advokatbehandling for den lidelsen som en har. For det vil kanskje være å legge for store forventninger til våre fagfolk hvis en skal forvente at alle som har tittelen psykiater skal kunne beherske alle behandlingsmetoder for alle pasienter.